Ok, la oss ta en del eksempler her, fra det trivielle til det litt vanskeligere kanskje. Vektstang, eller huske, eller disse, eller vippe, eller hva det heter, for noe avhengig av hvor du har bodd den i landet. Det står på en eller annen greie som du kan vippe omkring da. Så har du stang oppå der. Også utpå her så har vi for eksempel en litt stor masse. Og utpå her et sted en litt mindre masse. Som da står og balanserer på et punkt som vi kaller A. Stanga kan vi si er masseløs for enkelhets skyld. Det er ikke nødvendig, men forenkler regningen litt. Da er spørsmålet, ja, hvordan skal vi plassere de to massene her? Hvordan skal vi legge stanga for at dette skal være i likevekt? Det vil si, hvordan skal vi fordele lengden fra massesenteret til den, og bort til A, og den tilsvarende lengden lille L der. Da kan vi jo se hva vi får ved å bruke likevektsbetingelser, sånn som vi nettopp har sett på. For det første, hvis det her står sånn i ro, så er massesenteret i ro, det vil si hastigheten til massesenteret 0. Det betyr at summen av alle krefter som virker på det systemet der, er 0. Hva slags krefter er det som virker her? Vi har tyngdekraften som virker på den, og vi har tyngdekraften som virker på den. Det er to krefter som virker nedover, så la oss velge positiv retning oppover, for eksempel. Da må det være en kraft til, minst en, for at dette skal bli null til sammen, og det er jo da selvfølgelig normalkraften fra akslingen her og på stangen, som er rettet oppover. La oss kalle den NA da. Så hvis vi legger på den, så har vi alle krefter som virker på det systemet, og den summen må være 0. Det er ikke nok til å si at det systemet er i mekanisk likevekt. Men hvis vi har likevekt, altså statisk likevekt, det vil si ingen rotasjon omkring noen akse som helst, da vet vi at summen av alle kraftmoment, alle dreiemoment på systemet er null, med hensyn på en eller annen valgt akse. Den aksen kan vi velge selv hvis, ja, det kan vi uansett. Det er i utgangspunktet en utfordring da, fordi at ulike valg av akser må jo gi samme fysikk her. Men det systemet her roterer ikke med hensyn på en akse gjennom her for eksempel, eller her, eller her. Men valget av akse vil ofte være avgjørende for hvor enkelt vi kommer frem til det riktige svaret. Her står det en stor A som lyser imot oss, og da gjetter vi på at det er den aksen vi skal velge. Så vi velger å se på summen av alle dreiemoment med hensyn på en akse gjennom A som står vinkelrett på tavla sånn. Og den må være 0. Så det er noe vi rett og slett velger å regne ut det totale dreiemomentet
med hensyn på en akse gjennom A. Det ikke alltid like opplagt å se hva som det lure valget, men her erfaring skulle tilsi at den aksen der et lurt valg. Hvis du har vært på en sånn disse i din barndom, så vet du at det omkring den aksen der du vil stå og vippe. Ok. Fortegnsvalg. Har jeg sagt noen ting om fortegnene på dreiemomentet? Det har jeg antagelig ikke. Så la oss bare slå fast hva det konvensjonelle fortegnsvalget Og det henger sammen med høyrehåndsregel og sånne ting som vi skal se på senere når vi skal beskrive dreiemoment og vinkelhastighet som vektorer. Men i hvert fall, hvis dreiemomentet positivt, så betyr det at den resulterende rotasjonen blir mot klokka. Eller mot sola, eller hva du nå vil si. Og da det omvendt da. Hvis dreiemomentet negativt, det tilsvarer resulterende rotasjon med klokka. Skal vi få en sum til å bli null, så må vi nesten ha klart for oss hva fortegnet skal være. Ok. Da kan vi bruke Newtons første lov for rotasjon med hensyn på den aksen gjennom A. Da har vi tre krefter. Vi har tyngdekrafta på det store loddet her. M gange G, store M gange G. Det har en arm lik store L. Og det prøver å dreie, hvis det ikke var andre krefter som virka, så ville vi får en rotasjon mot klokka, så det velger vi som et positivt bidrag til det totale dreiemomentet. Så har vi tyngden til det andre loddet, som i avstand lille L. Det vil prøve å dreie systemet, eller prøve å skape rotasjon andre veien, det vil si med klokka. Så det tar vi med negativt fortegn. Kraft gange arm. Normalkrafta, den ikke null, men den har null arm med hensyn på den valgte aksen gjennom punktet A. Så den vil ikke gi noe bidrag til det totale dreiemomentet. Så det det hele. Altså normalkrafta har null arm med hensyn på A da. Så svaret blir veldig enkelt. Vi kan stryke G, og vi får at masse gange arm må være like stor. Det ser rimelig ut. Tung person må sitte nærmere enn den lette personen hvis det skal gå i balanse på en sånn vippehuske. Ok. Nytt eksempel. Det ikke et eksempel på fullstendig mekanisk, eller fullstendig verken mekanisk eller statisk likevekt. En bil som akselererer. Så her har vi bakken. Hjul. Bil. Nesten ingen biler som ser sånn ut lenger, men det får våge seg.
den beveger seg, og ikke nok med det, den akselererer også, kanskje, enten ene eller den andre veien, det vil si enten øke eller senke hastigheten, eller ikke gjøre det. Hva skal vi spørre om her da? Nei, vi spør ingen spørsmål i utgangspunktet. Analyser problemet. Det vil si, for eksempel da, hva slags krefter får vi på hjula foran og bak hvis vi akselererer, bremser opp eller kjører med konstant hastighet? Hvordan skal vi finne ut av det her? La oss først slå fast mekanismen her da. Vi har en eller annen bil med en eller annen motor. Den fører til et dreiemoment. På hva? På akslingen. Det vil si på den stanga som hjula er festet på, enten foran eller bak. Akslingen, ja. La oss si at det forhjulstrekk da. De fleste har det kanskje. Så det er altså et dreiemoment, det vil si at det er en kraftoverføring fra motoren på hjula som prøver å få forhjula til å rotere med klokka. Men da får vi jo et forsøk på en relativ bevegelse mellom kontaktpunktet på forhjulet og bakken. Hvis vi har tilstrekkelig med friksjon, har vi ingen friksjon, så får vi bare en økning i rotasjonshastigheten på hjula, og det er det hele. Så vi er avhengig av friksjon mellom hjula og bakken for å få en bevegelse av bilen relativt bakken. Dreiemomentet fører til at forhjula roterer med klokka. Og friksjonskraften mellom friksjonen mellom hjula og bakken fører til at bakken dyttes bakover med en viss kraft. Men da er det ifølge Newtons tredje lov en motsatt rettet kraft fra bakken på hjula og dermed bilen som sådan som dytter bilen framover. Så det er de krefter som fører til at det skjer noe i det hele tatt. Så hjula dytter bakken bakover. Og via Newtons tredje lov da, så får vi at bakken vil skyve bilen framover. Og den krafta, det er altså friksjonskrafta fra bakken på framhjulet. Det er ikke eneste kraft som virker her. Vi har et massesenter, la oss si at det er her da. For eksempel. Da virker tyngdekraften på bilen. Hvilke andre krefter har vi her? Ja, det er ingen bevegelse vertikalt her, så vi må ha noe som balanserer den tyngdekraften, og det må jo da bli normalkraften fra bakken på hjula. La oss kalle det for NB for bak og NF for foran. Det er vel, ja, det er alle krefter som virker her.
Da skal vi se hva vi får ved å bruke Newtons lover. La oss se på vertikalt da. Da må altså summen av alle krefter, la oss velge positiv retning oppover, være lik null, for det er ingen bevegelse vertikalt. Horisontalt. Ja, bare en kraft som virker på bilen horisontalt, det er friksjonskraften fra bakken og på hjula. Så friksjonskraften må være det som gir bilen en akselerasjon, enten framover eller bakover. I tillegg så kan vi få en ligning fra betingelsen om at vi ikke har noe rotasjon om for eksempel en akse gjennom massesenteret. Eller en annen akse, om du vil. Så la oss se på Newtons andre lov for rotasjon om en akse gjennom massesenteret. Og da får vi nesten ta et lite, eller gjøre en tilnærmelse her, fordi at det er jo noe som begynner å rotere når vi kjører, det er hjula. Men la oss for enkelhets skyld anta at, ja, vi kan anta at hjula er masseløse, det er jo det enkleste, men det er jo ikke helt riktig da, det vet jo alle som har skiftet dekk på en bil. Men massen til de fire hjula er ganske liten i forhold til totalmassen, så den energien som er assosiert med at hjula roterer, den ser vi bort ifra. De hjula fører jo til at det her er strengt tatt ikke et stivt legeme, for vi har resten som er et stivt legeme, mens hjula roterer i forhold til det her, men antar at kinetisk energi knyttet til rotasjonen av hjula er mye mindre enn den totale kinetiske energien knyttet til translasjon av hele bilen. Det er en bra tilnærmelse. Skal vi se, da skal vi altså se på rotasjonslikevekt omkring den aksen som går gjennom massesenteret. Da har vi ulike krefter her. Vi har fire krefter. Tyngdekraften går gjennom massesenteret, så den har ingen arm med hensyn på akse gjennom massesenteret. Så den vil ikke gi noe bidrag til det totale dreiemomentet. Men begge normalkrefter og friksjonskraften har arm med hensyn på en akse gjennom massesenteret. Så vi må angi hvor store armer vi har, og da kaller vi den avstanden derifra og dit for LB da, for bak. Og så har vi en avstand der, LF. Og så har vi friksjonskraften som angriper i veibanen. Så armen til friksjonskraften med hensyn på den aksen her, det blir høyden fra bakken og opp til massesenteret. Når jeg utledet her i stad i forrige time, så sa jeg at jeg skulle ha, hvis jeg tenkte meg rotasjon omkring den aksen der, så skulle jeg se på armen fra aksen til angrepspunktet for kraften, og så ta komponenten av kraften vinkelrett på den armen, det vil si langs den hastighetsvektoren som jeg ville få hvis dette begynte å rotere omkring den aksen. Det er klart at jeg like gjerne kan ta
krafta gange med komponenten av armen vinkelrett på den krafta. Det blir det samme. Så det jeg gjør her, jeg tar krafta gange med armen, det vil si vinkelrett inn på retningen til krafta. Og så hvis jeg da ser passer på fortegn her, så har jeg altså i forhold til rotasjon om en akse gjennom massesenteret, så har jeg normalkrafta på forhjula. Den prøver å rotere bilen, hva blir det, mot klokka, så det skal jeg ta med pluss. Så kraft gange arm med positivt fortegn for normalkrafta på forhjula. Friksjonskrafta, den vil også, sånn som jeg har valgt retningen i figuren min, prøve å rotere bilen omkring en akse gjennom massesenteret mot klokka. Så den skal også inn med positivt fortegn. Og så er endelig normalkrafta på bakhjula med arm LB. Den ser vi prøve å dreie bilen med klokka, så den skal inn med negativt fortegn. Og tyngdekraften har ingen arm med hensyn på den aksen. Hva får vi ut av det her? Vi får for eksempel ut et uttrykk for akselerasjonen til bilen. Eller en sammenheng mellom akselerasjonen og de kreftene som virker på forhjula og bakhjula. Og det er noe vi har en, kanskje en viss føling med når vi driver og bremser og akselererer. Ser vi har to ligninger, så vi kan eliminere friksjonskraften. Å finne et uttrykk for akselerasjonen til bilen, det er friksjonskraften delt på massen. Men ifølge den siste ligningen her, så kan vi uttrykke friksjonskraften ved normalkreftene og de ulike armene L, B, L, F og H. Så vi får N, B, L, B. Minus NF, LF delt på massen gange høyden opp til massesenteret. Det er nå så. Det som kanskje er av størst interesse her er å diskutere tre ulike tilfeller. Nemlig, for det første, hvis vi kjører med konstant hastighet, hva betyr det? Det betyr at kraft gange arm med normalkrafta på bakhjula er tilsvarende kraft gange arm for normalkrafta på forhjula. Da er bilen i hva skal vi si? Hvis vi betrakter det som en vektstang, så er den i likevekt med to krefter som balanserer omkring en akse gjennom massesenteret. Som vektstang i likevekt. Hvis vi har positiv akselerasjon, det vil si vi øker farten, da må telleren her være positiv. Da må kraft gange arm på bakhjula være større enn kraft gange arm på forhjula. Det høres fornuftig ut. Hvis vi gir på, så hvordan ser det ut da? Da ser det sånn ut. Akselererer vi fort nok, så kanskje vi får bilen til å løfte seg fra bakken foran. Hva sa du? Det er framhjulstrekk, ja. Men det betyr ikke at bilen dupper ned foran når du akselererer.
Nei, hvis vi mister grepet med bakken foran, så slutter vi å akselerere. Men fram til da så kan vi øke farten. Og omvendt. Bremse opp. Da får vi at kraft gang arm på forhjula blir størst. Det også i samsvar med erfaring. Da vil bilen spikke ned foran. Så det var et eksempel der vi kunne bruke likevektsbetingelser kombinert med likevektsbetingelse med hensyn på rotasjon om en valgt akse og Newtons andre lov for translasjonsbevegelse til å diskutere i hvert fall sånne ting som det her. Så har vi en tredje ligning som inneholder normalkrefter. Har vi mange ukjente her da? Ikke det at jeg har tenkt å gå videre og løse det, men ja, vi har jo friksjon og vi har normalkrefter. Det vel det som ukjente. Vi kunne sikkert finne ut både det ene og det andre, tenker jeg. La oss heller ta et eksempel til. Og det hva som skjer hvis du prøver å trekke en trådsnelle bortover bordet. Eller gulvet. Ja, vi kan gjøre det på flere måter. Vi har altså en trådsnelle med en rulleradius som så stor. Så har vi en snor som viklet opp på den innerste aksen med en mindre radius. Og så kan vi det her jo egentlig også en jojo, det akkurat det samme. Det noe som alle har vokst opp med en eller annen jojo-periode. Det som litt rart da, kanskje, eller rart og rart, i hvert fall avhengig av hvordan jeg trekker den snoren her, så kan jeg få snella til å stå i ro. Og jeg drar i snora nå, det helt sikkert. Eller jeg kan få den til å rulle bortover, eller det vil si fra meg. Eller hvis jeg senker vinkelen på snordraget, så kan jeg få den til å rulle mot meg. Spørsmålet da, hva er det som avgjør om snella ruller fra meg eller mot meg, eller blir stående i ro? Det må jeg kunne analysere ved hjelp av det apparatet jeg har presentert her nå. Her har vi ved en bestemt vinkel mulighet for å oppnå statisk likevekt med hensyn på både translasjon og rotasjon. Så nå åpenbart summen av alle yttre krefter og alle yttre dreiemoment på den snella null. La oss prøve å finne ut av det. Eller mer presist, la oss prøve å finne ut ved hvilken vinkel må jeg dra i snora for at i forhold til horisontalen for eksempel for at snella skal stå i ro. Så la oss lage oss noen retninger her da. X horisontalt, Y vertikalt. Situasjonen altså at hvis jeg har snella der og drar sånn, da har jeg en vinkel mellom snordraget og horisontalen, som jeg kaller for alfa. Hvis jeg har liten vinkel alfa,
så føre det til at snella ruller mot høyre. Ok? Ifølge Newtons andre lov da, så må det være sånn at summen av alle krefter i horisontalretningen må være større enn null med positiv retning valgt mot høyre. Hvis jeg ser på rotasjon omkring en fast akse, ja, den er ikke statisk, den beveger seg, men den har en fast orientering. Hvis jeg velger en akse gjennom massesenteret på snella, sånn. Da, hvis den ruller mot høyre, så får jeg jo en rotasjon, sånn. Det er med klokka. Det må bety at summen av alle dreiemoment med hensyn på den aksen må være negativ. Hvis jeg derimot drar med en veldig stor vinkel, så det var det ene tilfellet. Stor vinkel, det fører til at snella ruller mot venstre. Den ruller altså sånn. Det vil si at jeg må få en vinkelhastighet sånn. Så det må bety at summen av alle krefter må være negativ i horisontalretningen, men summen av alle dreiemoment, igjen med hensyn på en akse gjennom massesenteret, da, må være, i det tilfellet her, større enn 0. Og så er det da altså en bestemt vinkel på den snora. La meg kalle den for alfa 0, da. Der snella blir stående i ro. Det må bety at summen av alle krefter horisontalt er 0, og summen av alle dreiemoment må være 0. Med hensyn på for eksempel en akse gjennom massesenteret. Vertikalretningen snakker jeg ikke om her. Summen av alle krefter vertikalt er åpenbart også 0 i alle tilfeller. Så oppgaven blir altså å finne den vinkelen der snella står i ro. Så la oss tenke oss at vi starter uten å vite noe om rotasjon, da. Se hvor langt vi kunne komme. Ja. Dette er ikke kjemi. Dette betyr Newtons andre lov i x-retning. Da må vi ha... Jeg tror jeg skal lage en litt bedre figur bortpå her, ja. I x, snella med yttre og indre radius. Her er senteraksen på snella. Vi har en liten r der. Vi har en stor r ut dit. Så har vi snor som kommer ut med en vinkel her. Alfa 0. Hvilke andre krefter er det som virker? Vi har tyngdekraften. Ja, stor eller liten m, den ble stor her, ser jeg. Vi har normalkraften fra gulvet og på snella. N.
Og så har vi en kraft til. Friksjonskrafta mellom gulvet og snella. La meg... Her kunne jeg velge å tegne på retningen på friksjonskrafta ene eller andre veien. I mange oppgaver så vet jeg ikke i utgangspunktet hva retningen er. Noen ganger vet jeg det. Her vet jeg at friksjonskrafta må peke, altså fra gulvet på snella, må peke mot venstre. Fordi at det bare snordraget som har en horisontal komponent, og den peker mot høyre. Og hvis summen av alle krefter skal være null, så må jeg ha en friksjonskraft som peker den veien. Så her vet jeg at den F-en der, den er positiv når snella står i ro. Ok. Horisontalretningen med positiv retning bortover, da får jeg altså at S, og da ser jeg at hvis jeg ganger med, hvis jeg dekomponerer den, så får jeg en horisontal komponent som er S ganger cosinus alfa 0, og så får jeg en vertikal komponent som er S ganger sinus til alfa 0. Så x-komponenten av snordraget, S cosinus til vinkelen alfa 0, det må være lik friksjonskraften. Og det var det hele i x-retningen. Ingen andre horisontale krefter. Vertikalt. Der har vi snordraget. Har en vertikal komponent oppover. Normalkrafta peker oppover. Tyngdekrafta er den som peker nedover. Summen av alle vertikale krefter lik null. Det er to ligninger. Men selv om vi visste hva snordraget var, så har vi fortsatt tre ukjente. Vi har den og den og den. Vi kan ikke si noe om hva friksjonskraften er. Vi kan ikke for eksempel uttrykke den nå ved en statisk friksjonskoeffisient og normalkraften. Det at friksjonskraften settes lik statisk friksjonskoeffisient gange normalkraften, det er bare den maksimalt mulige friksjonskraften når vi har statisk forhold. Så det er ikke en generell sammenheng, så det kan vi ikke bruke, så vi har en ligning for lite. Da reddes vi av Newtons andre lov for rotasjon, for eksempel omkring en akse gjennom massesenteret. For eksempel. Det vil si, vi skal altså bruke at summen av alle dreiemoment med hensyn på aksen gjennom A er lik null. Hva får vi da? Vi har en snorkraft, et snordrag, som har en arm som er lik radien på den innerste, der vi har viklet opp snora. Den prøver å rotere snella mot klokka, så den blir med pluss. Så har vi normalkrafta og tyngdekrafta. Begge går igjennom aksen A. Så ingen av dem har arm med hensyn på den valgte aksen, og gir ikke bidrag til netto dreiemoment. Det gjør derimot friksjonskrafta, som angriper i kontaktpunktet der, og som har en arm lik den ytre radien store R. Den prøver å rotere snella med klokka, og må inn med et minustegn. Og den summen skal være lik null. Det betyr at
Vi kan skrive S gange R lik F gange store R. Eller, ettersom friksjonskraften gitt ved snordraget gange kosinus til den søkte vinkelen, så kan vi skrive S gange kosinus alfa 0 gange yttre radius R. Da kan vi stryke snordraget, og vi står igjen med resultatet, nemlig at kosinus til vinkelen alfa 0 gitt ved forholdet mellom indre og yttre radius. I det tilfellet her, med den snella her, så indre diameter 157 mm og yttre diameter, hva det for noe, 248, som gir en vinkel alfa på cirka 51 grader. Og det ser vi vel på øyemål at det omtrent 51 grader. Sånn cirka. Jeg sa det at vi valgte for eksempel aksen gjennom massesenteret som referanseakse for å bruke Newtons andre lov for rotasjon. Eller Newtons første lov, om du vil da. Alternativt så måtte vi vel kunne ha brukt en akse gjennom kontaktpunktet mellom snella og gulvet. Så la oss se hva vi får ut av det. Og la oss da starte direkte med Newtons andre lov. Ja, vi har sånn sett de her fra før, men vi skal se at Newtons andre lov, eller første lov med hensyn på rotasjon omkring en akse gjennom B, gir oss svaret på direkten. Og hvorfor gjør det det? Jo, vi må ha at det totale dreiemomentet, om også med hensyn på en akse gjennom B, må være null hvis vi har statisk likevekt. La oss se på krefter som virker. Vi har normalkrafta, den går gjennom B, null arm. Ingen bidrag til dreiemomentet. Tyngdekrafta, null arm med hensyn på akse gjennom B. Og friksjonskrafta, null arm med hensyn på en akse gjennom B. Da er det bare snordraget som står igjen, som eventuelt kunne ha en arm med hensyn på en akse gjennom B. Men hvis det er den eneste kraften som bidrar til netto dreiemoment, så må også snordraget ha null arm med hensyn på en akse gjennom B. Det vil si at forlengelsen av snordraget, det vil si forlengelsen av den her, rett linje, alle ser det, den må gå gjennom B. Da har vi en rettvinklet trekant der. Og hvis du ser på figuren, så vil du finne igjen vinkelen alfa 0 oppå der. Fordi at den står vinkelrett på den. Det venstre beinet i den vinkelen. Og den står vinkelrett på den, som høyre beinet i den vinkelen. Så oppi der må vi ha alfa 0. Og da ser vi at ettersom den store R, og den lille R, at kosinus til alfa 0 hosliggende R delt på hypotenusen store R. Og begrunnelsen altså, forlengelsen av S må gå gjennom B. Fordi F, MG og
N. Alle har null arm. Med hensyn på B. Så det var den raskeste løsningen. Hvis vi hadde vært så smarte helt fra starten og valgt en akse gjennom B som vår referanseakse når vi skulle bruke Newtons andre lov for rotasjon. Så smarte var vi ikke, men i etterpå klokskapens klare lys så vi det. Ok, da blir det faktisk enda flere eksempler antagelig i morgen. Lærer mye av å regne eksempler, håper jeg. I hvert fall pleier jeg å gjøre det. Så da ses vi i morgen.